Tobiasen, pastor Tobiasen, han nevnte her om Børre Knudsen. Kan dere tenke dere, jeg har hatt det privilegium å være sammen flere ganger, og jeg kjente jeg ville ta ham med i denne boken. Så det er et avsnitt som heter Børre Knudsen, prest og profet. Og jeg tror det er viktig å lese det avsnittet hvis dere først har boken eller skal gi den til andre. Prest og profet. For jeg tror han er før sin tid, og jeg tror det kommer en dag når det skandinaviske folk våkner over hva som har skjedd. Og det kommer da til å bli kanskje et ramaskrik i deres indre, når de oppdager det. Børre Knudsen, prest og profet, ja. Ellers så er denne boken egentlig utsolgt. Den er helt utsolgt, men vi har et lite restopplag med oss. Og den har blitt oversatt nå til svensk. Der har den gått i to store opplag, her i Norge i tre store opplag. Og så er den oversatt til finsk. Og den har vakt en viss oppsikt. Jeg fikk det fra Gud. Dette er den niende boken jeg skriver. Og jeg fikk det fra Gud å skrive dette her. Jeg begynner med antisemitisme. Jeg begynner med vår kristne arv. Og jeg må få lov til å nevne noe. Nå feirer vi altså 200-årsjubileum, grunnloven. Men nå skal dere høre. Jeg var borte i Sverige på en øy som heter Gotland. Det er en militær øy som ligger ytterst ute, men det bor mange folk der, og det er en ganske mange menigheter også av våre pinsemenigheter der. Og der, det er militær som jeg sa, og det kom mye militære på møter, og blant annet så kom det en major, en svensk major. Og han ble frelst. Ja. Og så hadde vi en samtale sammen, og så sa han det, ja, du er vel klar over det, sa han, at det er et under at ikke det ble krig mellom Norge og Sverige. Og han kunne fortelle, for i sin ungdom så var han leder for den kungliga gardet i Stockholm. Han var leder for den, offiser for den. Og han sa det, altså, at det var så spent at vi ventet både det ene og det andre. Men nå skal dere høre. Noen år før 1905 så gikk det en mektig vekkelse over Sverige. En mektig vekkelse. Og den gikk rett inn i kongehuset. Nå vet dere at sånne høye personer, de er ofte religiøse, men dette var ikke religiøsitet. Dette var en åndelig vekkelse som gikk over Sverige. Og dronningen ble frelst. Hun ble herlig frelst, drottning Sofia. Hun hadde egentlig tysk bakgrunn. Drottning Sofia ble herlig frelst. Og hennes sønn, Oscar Bernadotte, han gifte seg borgerlig og måtte ta det navnet Bernadotte, han ble frelst, og han ble predikant i evangeliske fosterlandsstiftelsen, som tilsvarer Indremisjon. Og en gang i min ungdom så hadde jeg det privilegium å være på møte sammen med ham. Men nå skal dere høre. Det var altså så spent mellom Norge og Sverige. Og de ventet både det ene og det andre. Mikkelsen kom fra Bergen. Den svenske statsministeren kom. Kong Oscar. Det var en sønn, kong Gustav den femte. Han ville ikke gi slipp på Norge. Og vi får bare takke Gud at ikke vi hadde olje på den tiden. Det sier jeg rett ut. Han ville ikke gi slipp. Men drottning Sofia, hør kjære venner, hun var hjertefrelst. Og så forteller den offiseren meg at hver frokostmorgen, så sier hun til sin mann, kong Oscar den andre, du ska inte gå till krig mot brödra folket. Du ska inte gå till krig mot brödra folket. Hon håll på hver frukost, sa han, och håll på. Och så sa han, du vet hur det är när fruen tjatar, sa han. Alltså när massor. Till slut så hade kong Oscar lagt ut handen och sagt, det ska inte bli krig. Och det blev inte krig. Hennes namn är aldrig nämnt. Ingen vet om henne. Men han sa till mig, denne majoren, han sa till mig, det var hon som avgjorde saken. Och jag tänkte på det där uppe. Där får hon sin belöning. Men jag har skrivit om det i boken. Det är ett av de få, eller kanske den enaste gången att en historisk begivenhet har blivit nämnt. Och den heter
ska vi se, det avsnittet heter, och det har varit uppsikt både i Sverige och i Finland. Och det heter så mycket som vår kristna arv. Jag begynner med vikingetid, men så går jag ut till 1905. Vår kristna arv. Så har jag ett kapitel här som heter I hemmefrontens tjänste. Jag sa till oss, nu är jag väl så gammal att jag kan nämna lite grann om det. Och jag var med, jag bar icke våben. Jag husker när jag kom och meldte mig på hos hemmefronten, så sa jag, det kan bruka mig till allt, men icke ge mig våben. För jag kan inte skyta någon människa och efterpå stå på en talestol. Och då sa han där som var, det var Henry Berg, han sa till mig, han som var min chef där, du är en risiko för oss, visst du gör det. Men jag ropte till Gud, och hver kväll, det var det två för detta här, jag var 17 år gammal. Hver kväll så sa jag, Herre, led mig in i fristelse, men fräls mig från det onde. Jag bad Fader vår med den särliga begrundelsen, led oss inte in i fristelse, men fräls oss från det onde. Och det var också stora ting jag fick vara med på. Skönt, jag bodde i tredje etasje, i sjätte etasje bodde Max Manus. Så det var noe. Ja. Men jag fick uppleva vid en anledning att vara det första och viktigaste ledd och rädda två judiska familjer i trygghet. Och när motlösheten sånt kommer, för det kan det, man skulle ha det, men någon gång kan vi predikanter också uppleva det, så säger jag, Herre, husk mig vad jag gjorde mot ditt folk. Jag säger det. Så det är det, hemmefrontens tjänste. Ja, hvor mange husker navnet Knut Hamsun? Har du hørt det navnet? Får jeg se på henne? Og da hørte alle sammen, jo. Tenk, like før han døde, så fikk jeg en innbydelse å komme. Han ville ha en hva skal vi si, sjelesørgende samtale. Ja, det er det. Och så, det är ju många ting här, så kommer det, den första delen är ju avkristningen, och den andra delen det är fikenträet och alla träden, det stora frafallet, åndsutgydelsen, framtidsscenarier, Jerusalem, kvinnan från Valdres. Så det är två avdelningar, den ena kan man säga är det ene som gäller vårt land, Norge och Skandinavien, och det andra det är det profetiska ordet, det är det. Nu har många denna boken, och vi har bara en liten rest igen. Men man har gitt den särskilt till ungdomar i vår tid. Och som en gavebok. Och jag fick ifrån Gud, förstår du det? När jag skrev denna boken så fick jag skriva om det, och jag tänkte, nej, ska jag våga mig på det? Men jag bad till Gud om nåde, och det avsnittet heter Sex eller kärlighet. Och kan dere tänka dere, detta avsnitt har vakt en enorm uppsikt både i Sverige och i Finland och också här. Och vi har fått tillbakemeldinger att flera äktenskaper har blivit räddet genom detta här. Det är så rart, jag har gitt det till helt ufrälste folk, och så har de läst detta, och så har de bestämt sig för, istället för att gå ifrån varandra, så ska de fortsätta. Så jag tror Gud var med. Det där. Så var det framtidsscenarien. Nu ska jag bara få lov att läsa en liten ting här. Vi var i Sognefjorden med hustru från Sognefjorden. Och så var vi inne i Lyster. Jag hade fått inbjudelse från kyrkan där inne. Så jag var inne i kyrkan där. Och så bodde jag hos en äldre man. Och han var av en haugiansk släkt. Och han fortalte mig vad hans bestemor hade hört från sin bestemor. Och ifrån sin bestemor. Så regnet vi ut årstallene, och det var alltså vid Hauges tid. Då satt Hauge i fängsel. Så reiste Gud upp 16 kvinnor, och det har man fortiet. 16 evangelistkvinnor som reiste runt hela namnet, och jag har fått tag på alla namnen och deras adress och ålder och så vidare. Den ene blev 100 år förresten. Och de reiste, och det var de som brakte Hauges budskap vidare när Hauge var fängslet. Det var disse 16 kvinnorna. Och på ett möte inne i Lyster i Sognefjordane så kom det en slik bibelkvinna, evangelistkvinna vill vi säga.
Og hun reiser seg opp I et husmøte og så profeterer. Tenk på det. Dette var 200 år siden. Men profetens, profesiens ånd var utgitt. Og nu skal de høre hva hun sa. I de siste dager skal det fattige Norge bli et av de rikeste land I verden. 200 år siden. Forholdene skulle forandre seg. Om menneskene skulle bli annerledes. Hun kom som et profetisk budskap som de hadde notert ned. Merkelige foreteelser skulle skje når det gjaldt kommunikasjoner og veier. Nordmenn skulle bli I stand til å reise gjennom fjellet. 200 år siden. Gjennom fjellet. Under vannet. Tenk på det du. Under vannet. Ja, hvis du reiser opp til Ålesund og rundt omkring så kjører du under vannet. På store broer over fjordene og I luften. Menneskene skulle på den tiden bli selvopptatt og egoistiske. De skulle også leve I synder som man ellers ikke våger å nevne. Da skal endens tid nærme seg og Herrens gjenkomst stå for døren. 200 år siden så reiste denne profetiske kvinne seg opp og profeterte I et husmøte I Hauges ånd der inne.